I samarbeid med Aktiv mot kreft er jeg på Circle K Bamble for å sette fokus på bevegelse og aktivitet langs vegen. Hvis du først skal lade bilen, hvorfor ikke bruke tiden til noe veldig fornuftig? Ladelegg eller tåhev om du vil, da kan det gjøres det inntil en kant, sånn som jeg er her. Opp på tå. Du kan støtte deg i noe hvis du trenger det. Og den får du gjort uten at noen syns det er veldig rart. Når du har stoppet på en Circle K-stasjon med traileren din, hvorfor ikke ta noen runder med trailertråkk? Det handler om å ta seg noen runder i trappa til traileren, en eller flere, rolig eller eksplosivt, sånn som Thomas gjør bak meg her nå. Det er viktig med solide dekk på veien, men det er også viktig med solide lår. Luftlår er en strålende statisk øvelse som du gjør mens du fyller luft i dekka. Du får sterkere lår. Og når dekka er fulle, ja, så trenger ikke du å stoppe. Er det noe Circle K kan, så er det pølse. Og med øvelsen pølsepress får du mer styrke i hverdagen. En pølse i hver arm. Du løfter armene opp i skulderhøgde, så holder vi noen sekunder og senker rolig ned igjen. Du kan selvfølgelig gjøre den uten mat. I en skikkelig circle så må vi jo ha med oss magen, og et gyllen tidspunkt for å gjøre det er når du skal vaske frontruta på bilen din. I vaskevri så kobler du på magen og får inn en skikkelig god rotasjon. Overdriver bevegelsen litt. Familiefoot er en morsom øvelse vi kan gjøre mens bilen er til lading. Gi hverandre high fives, med eller uten hopp. Og allerede etter 20 sekunder så er jo humøret og energien enda mer til stades. Ja! Glimrende!